是。哎呀。是。嗯。Skal vi ta en liten pause nå? Vi setter oss ned i veikanten. Vi går bort dit. Hei. Nei. Nei. Hva hjelper? Hæ? Kan jeg gjøre noe? Jeg trenger medisin. Hvor er det nå? Nei, jeg har ikke spist det. Jeg har vanvittig dårlig samvittighet for at vi ikke tar oss tid til å... Og stoppe å spise når hun ber om, om lunsj. For jeg ser at hun er så utmattet at hun knapt får puste. Og jeg føler at, det er, at mye av skylda er mye, og det lever jeg veldig, veldig dårlig med. Sandra blir sjekket av legen. Det er dyrebar lærdom å se Sandra sånn. Så vi får, ta en ordentlig pust i bakken og spise og fylle på oss og få se hvordan det går.